Jeg kanskje den i denne forsamlingen som vel vet minst om helsestasjons- og skolehelsetjenesten. Men jeg vil likevel si det er veldig kjekt å få stå her og åpne denne konferansen, fordi at dette er en viktig dag for Helsedirektoratet. Det er jo slik at retningslinjearbeid er noe vi driver på med på et bredt felt. Og hvorfor driver vi med retningslinjer i Helsedirektoratet? Jo, det er to viktige grunner til det. Det ene er at vi skal jobbe systematisk med å få fram det som er den beste kunnskapen til enhver tid. Og det betyr ikke bare det som er forsket på i akademiske, kontrollerte, randomiserte forsøk, men det er også erfaringsbasert kunnskap. Så når vi lager retningslinjer for tjenesten, så er det for å gjøre best mulig kunnskap tilgjengelig for de som jobber i tjenesten. Og det er viktig i seg selv. Så er det jo viktig at når en i helsetjenesten, som er veldig mangfoldig i alle kommuner og alle sykehus, snakker til brukerne, at brukerne, pasientene, opplever at de får det samme budskapet. Det er utrolig viktig for trygghet for pasientene, at de opplever at de møter en helsetjeneste som sier noenlunde det samme ut. Så det er mange gode grunner til at en skal jobbe med retningslinjer i Helsedirektoratet. Nå snakker vi altså om den faglige retningslinjen for helsestasjons- og skolehelsetjenesten og spedbarnsernæring. Så er det jo slik at kanskje akkurat dette området, det dere jobber med til daglig, er kanskje noe av det viktigste vi kan gjøre for å fremme god helse og gode liv i landet totalt. Og det gjøres utrolig mye godt arbeid i alle landets kommuner, som betyr mye for barn og unge og foreldre. Og så håper jeg at denne konferansen da kan bidra til motivasjon og større kunnskap på de enkelte områdene som etter hvert dere skal gå gjennom. Det arbeidet dere er en del av har en lang historie, og det er blitt meg fortalt at dette går helt tilbake til omtrent rundt 1910, med disse barnepleiestasjonene som ble drevet av menighetene, og videre spedbarnsklinikker som ble drevet av Norske Kvinners Sanitetsforening. Så hvorfor er denne tjenesten også viktig i dag? Jo, helsestasjons- og skolehelsetjenesten, de er altså i en unik posisjon, fordi at de møter så å si alle barn og foreldre. Og derfor har de også en viktig mulighet og en unik posisjon til å spille en rolle nettopp i barn og unges liv. Og vi vet jo at nettopp grunnlaget for god helse og gode liv legges i oppveksten. Så dere gjør det, derfor er dere veldig viktige i dette arbeidet. Det er ingen tvil om at vi står overfor en rekke utfordringer i folkehelsearbeidet, relatert til blant annet overvekt, psykisk helse og rus. Og vi har også samtidig mål om å øke andelen av barn som fullammes og ammes i henhold til en ny nasjonal handlingsplan for kosthold. Og vi har som mål at større barn skal spise sunnere og bevege seg mer. Disse utfordringene de må jo selvfølgelig møtes da med mange virkemidler, og det er jo ikke bare helsestasjonen og skolehelsetjenesten som skal hjelpe oss til med dette. Ikke minst tror jeg kanskje vi må bli mye flinkere til å møte barn og unge gjennom de digitale kanalene. Men det gjør jo på ingen måte helsestasjonsvirksomheten og skolehelsetjenesten mindre viktig. Kanskje egentlig tvert om. Vi jobber mye med temaet sosial ulikhet i helse i Helsedirektoratet, og det vil dere nok også finne er en sånn tverrpolitisk satsing. Alle mener at det er viktig å jobbe for å gi like muligheter til barn og ungdom i Norge. Og barn som blir født i Norge er jo i utgangspunkt selvfølgelig da heldig stilt, men vi har også en situasjon hvor vi ser økende sosiale forskjeller i helse. Og jo tidligere vi klarer å fange opp tegn på problemer, dess bedre muligheter har vi for å redusere omfang og betydning av det. Så i landet vårt så skal alle barn og unge få de samme mulighetene og tilgang til den samme støtten fra helsestasjon, skolehelsetjeneste
og helsestasjon for ungdom. Dette er jo en enestående innfallsport til å jobbe med å utjevne sosiale ulikheter i helse. Uavhengig av foreldrenes utdannelse, inntekt, etnisitet, så skal alle familier bli møtt med åpenhet og vennlighet på helsestasjonen av mennesker som oppriktig ønsker å styrke familiens mestring til å gi det nye barnet en best mulig start på livet. Og på samme måte skal større barn og ungdom møtes på deres premisser av ansatte i skolehelsetjenesten og på helsestasjonen for ungdom, og opplever at tjenesten bidrar til at de kan mestre sin hverdag. Vi må tørre å bry oss. Når vi sier vi, så er det både på et systemnivå, så må vi tørre å sette de vanskelige tingene på dagsorden, men det er også slik at gjennom praksis i helsestasjons- og skolehelsetjenesten, så bidrar dere til å skape et godt og trygt oppvekstmiljø for barn og unge, som til syvende og sist også skaper trygge og glade voksne. Og det innebærer å fange opp barn og unge som ikke har det bra, fysisk eller psykisk, hjemme i barnehagen eller på skolen. Vi må hindre at barn og unge mishandles, mobbes og faller utenfor utdanningsløpet. Personell i helse- og skolehelsetjenesten skal bry seg. Og vi vet jo at det kan oppleves som vanskelig å stille spørsmål omkring mors psykiske helse, vold i hjemmet, eller tematikk omkring omskjæring av unge jenter. Men helsepersonell har en plikt til å ta opp disse temaene for å forebygge og avdekke og behandle så tidlig som mulig. Det behøver ikke alltid være så mye som skal til for å bidra til en justering av samspillet mellom foreldre og barn, og for å skape større forståelse som også kan forebygge vold. Vi tror at dette arbeidet som mange av dere har bidratt inn i, altså en ny nasjonal faglig retningslinje for helsestasjons- og skolehelsetjeneste, skal være et nyttig hjelpemiddel for alle dere som arbeider i tjenestene, og for dere som legger planer for tjenestens videre arbeid. Utover dagen i dag så skal dere få høre både mye om nasjonal faglig retningslinje for helsestasjon og skolehelsetjeneste, samt nasjonal faglig retningslinje for spedbarnsernæring. Så da har jeg gleden av å introdusere for dere dagens ordstyrer, som er Ellen Margrethe Karlsen, og som vil gi litt informasjon om hvordan dagen ser ut, og veileder dere litt gjennom det videre programmet. Ha en riktig fin dag.